Jonas Knudsen, du skårer 2016s første mål, og så blir det til slutt en seier til dere. Ja, det veldig deilig det, å få åpne den kontoen med en gang. Og en seier i første matchen i 2016, det lover bra. Siste måneden i 2015 var kjempebra, og så kom dere på en smell der helt på tampen. Vi hadde bra flyt hele desember, jeg synes da gjorde vi alt det rette, og så har vi en down-periode mot Kongsvinger der, som helt på trinnet, men sånn som vi hadde glemt den ganske fort nå. Desember begynte på samme måte som 2016 har gjort, med seier over Lørenskog i den første kampen. Ja, det gjør det, så vi får håpe januar blir like bra. Det er tre dritviktige poeng vi har her på Lørenskog i dag, så det er som sagt dritbra seier i dag.